igjen og setter nullen, altså. Og her kommer første olympiske mesteren, Sharon Doubledam. Han red jo de Chiem da han vant i Sydney i 2000. Denne hesten her har han hatt i 3 år og brukt mye tid på. Den har vært litt vanskelig i psyken. Den har vært litt overforsiktig, har Sharon Doubledam uttalt. Men her er han da. Her satses det. Veldig rask her, Sharon Doubledam, og holder det på plass. Skal vi se, når han tar av inn her, så tar han av på rundt 22, det får vi huske. Rundt 22 før han tar av inn til kombinasjonen. Er dette lange galoppstreket, her er det mulig å tjene tid. Og 35-61, og feilfri for Sharon Doubledam og BMC van Grinsven Simon. Det er selvfølgelig rett inn på en førsteplass, og den tiden skal bli vanskelig å slå da. Han kuttet svingene der han kunne, han svingte i luften, han la på tempo så godt han kunne hele veien, og supert ned på det siste.